Jeg slutter meg til dirigentenes ros til dette, denne debatten. Jeg synes den har vært utrolig spennende. Jeg har skrevet så blekket har sprutet her med mange gode innspill. Og det slo meg egentlig, det når du rundt på Arbeiderpartimøter, så det ofte det tema, hvorfor folk med i Arbeiderpartiet? Og da det liksom to typer svar jeg synes man får. Det kan være en av delene, eller begge to samlet gjerne. Og det går på det enten veldig sånn politisk, verdiene, det som Anna var inne på, verdien, rettferdigheten, like muligheter. Og så det dette med en veldig konkret sak. Noe som var tett i mitt lokalmiljø, en vei, en skole, et tilbud. Og så det gjerne kombinasjonen av de to. Og jeg synes vi har hørt det spennende veldig godt i denne debatten. Tusen takk for det, og det går jo også da veldig gode felles linjer gjennom innleggene vi har hørt. Jeg likte jo det at både Line fra Møre og Romsdal og Arne Kristian i Haugesund siterte det jeg har sagt, at enten lykkes Vestlandet, eller så lykkes ikke Norge. Det sånn sitatet Og det veldig populært å si på Vestlandet, så det sier jeg ofte der, Rune. Men jeg mener jo det med mange landsdeler, men Vestlandet har jo på mange måter veldig mange av de satsingene vi må lykkes med. Der det hav, verft, skip, det landbruk, transport, vei, rassikring, altså mange av de temaene som nå blir utfordret, kraftspørsmålet, jo der. Så det jo en måte å i hvert fall inspirere oss til handling, og så jo alle regionene viktige gjennom det vi skal. Sterke stemmer fra nord, som gjør inntrykk på meg. Kristina var opptatt av fylkesrådslederkandidaten i Troms, som at nord midtpunkt for mange kriser. Og dere kjenner meg, jeg brenner for nordområdene, og en region med så mange muligheter, så mange utfordringer. Og når vi havnasjonen Norge med den lange kysten, når vi NATOs øyner og ører i nord, så det klart at Arbeiderpartiet skal fortsatt være pådriveren for en nordområdepolitikk, som aldri, og dette har jeg bestemt meg for siden utenriksministertiden, setter en strek i kartet og sier at det nordområdene og det sørområdene. For at det som skjer i nord et anliggende for hele landet vårt, og det like spennende å snakke om nordområdene i Tromsø, Bodø, hvor som helst i nord, og i Grimstad, og på Raufoss, fordi vi har bidrag å komme med alle veier. Så liker jeg også offensiviteten, Marte, til dere på Kongsberg og andre som også sier at dere sitter med mange av løsningene. Og la meg bare ta et lite eksempel apropos Ukraina. Ikke sant? Det jo veldig sterkt at en teknologi utviklet av dyktige fagfolk på Kongsberg i dag med å redde liv hver dag i Ukraina med luftvern. Og jeg har vært og besøkt dem, vi har vært der sammen, Marte, og sett hva det betyr, og det som liksom det dramatiske at vi klarer jo ikke å skalere opp den produksjonen kraftig fra en måned til en annen. Det tar tid. Men det jo et stort, egentlig en sikkerhetspolitisk tema. Guro fra Finnmark, fra Kirkenes, sivil opprustning, et godt ord. Når vi laver distriktsmelding, skal lave politikk for nord, så det klart at befolkningsutviklingen der oppe viktig for hele landet. Og da handler det jo om sånn som Bjørnar har snakket om, andre har snakket om, de tilbudene som handler om infrastruktur, at det nå blir gratis barnehaver, individrettede tiltak, fotruter, altså billigere fly. Det egentlig starten på måten vi må tenke på for en region som trenger at vi tilpasser virkemidlene våre. Så synes jeg det verdt å ta Moss Horten, Horten Moss. Det har vi gjort. Og de to ordførerne snakker om samme tema, om å redde Oslofjorden. Og det et tema som berører egentlig et par millioner av oss. Fordi dette jo en klisjé nesten, men altså havet har ikke grenser. På Thor Heyerdahl videregående i Larvik, hvor jeg var for noen uker siden, så var det jo dette sitatet fra Thor Heyerdahl som sier at jeg har aldri sett noen grenser, sier han, som seilte over havene. Og forurensningen som treffer Oslofjorden, den går ut fjorden og ut i Skagerrak og et regionalt tema. Og det jo ikke bare fra en kilde, det i hovedsak da nitrogen fra avløp og avrenning fra jordbruk. Og så kan du si i en kommune at vel, det vi gjør hos oss spiller ikke så mye rolle, for du har hele elva som kommer ned den veien og den veien og den veien, og det sprer seg. Men dette alvor, folkens. Espen og jeg for ett år siden dykket på Nesodden.
Der hvor det tidligere, bare for 10-15 år siden, ble satt garn og trukket torsk. Det var steindødt. Fryktelig syn på bakken, på bunnen, havbunnen. Det som det optimistiske i det, at hvis vi klarer å gjøre noe med dette, så kan den komme tilbake. Og når du reiser ned langs kysten, så det jo forskjellig, Hanne, på hva kommunene har gjort med dette. Så dette må vi altså ta noe tak i, og det gjør vi. Det står i Hurdalsplattformen, og Sandra, landbruksminister, og Espen, klimaminister, som samarbeider veldig godt, både om å skyte ulv og redde fjord. Det ikke lett, skal jeg si dere, men begge deler faktisk mulig. Ja. Jeg trodde aldri jeg kunne tulle med Espen og si liksom det at nå lever ulven uttrykt, Espen, for det du som minister. Når det sporsnø og så videre, mange krevende ting. Men det handler om å bygge renseanlegg, og i alle kommuner. Og dette et kommunalt ansvar. Og så sier Hanne og Are at mens staten må inn. Men det et veldig viktig prinsipp for kommunene, dette med selvkost og likebehandling. Og så hørte jeg på radioen i dag tidlig at Sylvi Listhaug sa at staten må bare ta regningen, så ordner det seg. Så enkelt det ikke. Men vi har nå inne i landbruksavtalen, som vi forhandlet om i fjor, og jeg kan lette på sløret og si at det mandatet som vi begynner å forhandle med bondelag om nå, så ligger det en utvidet ambisjon om å hindre avrenning fra landbruk. Og bonden gjør jobben her. Jeg veldig imponert over det. Ikke sant? Det handler om å hindre avrenning. La jorda bli på jordet, så ikke den kommer ned i fjorden. Men vi skal se på alle mulige tiltak, og dette med mulige rentefrie lån som ble tatt opp som idé, det er et godt forslag. Kommunalbanken der. Vi kan se om vi kan gjøre noe videre med det. Så kommer det opp lokale innspill som det verdt å lytte til. Jeg synes jo Andreas Halses innlegg i går om hvordan det var å anlegge vei og sykkel i Oslo, det var jo et fornøyelig tema. Og jeg har syklet med Andreas gjennom byen, og det jo egentlig sykkelpioneren. Du fortjener det, Andreas. Du har virkelig gjort en kjempejobb sammen med Raimond på å utvide det sykkelnettet. Så jeg har allerede tatt opp med Jon Ivar. Nå tror jeg han i statsråd. Vi må drive landet også, selv om vi har landsmøte. Men det skal vi selvfølgelig se på. Hvis det slik at Statens Vegvesen liksom en sånn roadblock på alt du prøver å få til med å gjøre nye ting, så skal vi ta tak i det. Vi styrer der, og det skal vi gjøre på god måte. Så var det mange innlegg om utdanning, og jeg opplever jo at med den kunnskapsministeren vi har nå, så har vi tatt tak i veldig mye av det som dette med, og jeg var inne på mye av det i innlegget mitt. Jeg husker en samtale jeg hadde med Tony Blair, da jeg var utenriksminister, og han jobbet i Midtøsten, så ble vi kjent. Og da han ble valgt i 1997, så gikk han nå til valg på education, education, education. Hva de tre viktigste sakene? Jo, det det. Og det jeg snakket med han om, det var at det kan alle være enige om, men det som erkjennelsen i dag, det jo at det må begynne tidligere enn education. Og at det ikke bare utdanning som veien. Jeg synes de innleggene vi har hørt her, blant annet med å si at det var meningen med 6-årig skolestart at førsteklassene skulle ikke på benk foran skjerm. Det feil. Så vi nødt til å gå inn og se at det skal være en overgang fra lek og barnets utvikling av hode og bevegelser og mestring til du settes på stolen. Så det å ta tak i dette helt fra barnehagen, og dette, jeg gjentar det jeg sa i går, jeg så det var noen i mediene som sa at det var en klisjé, men vi må tenke stort om de minste, det ikke en klisjé, dere. Så målet om 80% enten barnehagelærere eller fagarbeidere i barnehagen, det faktisk utrolig viktig for alt det andre vi snakker om på dette landsmøtet. Og Tonje gikk litt mer i detalj i det enn meg, men det jo noe som også Mette i fagforbundet har snakket om, dette med hele laget. Stakkars læreren, hvis læreren skal være ansvarlig for alt det som møter i skolehverdagen, så det jo helt umulig jobb å ha. Læreren skal jo gjøre lærerens jobb, men vi har jo en mye større forståelse nå for de andre som skal samspille i det som møte med veldig mange sosiale utfordringer, psykisk helse og så videre. Dette var Emilie fra Sør-Trøndelag også opptatt av, den blå-blå skoleideologien. Dette med akademisering, digitalisering, privatisering.
gode poenger å ta med videre. Fraværsgrensa kommer jo opp fra AUF, og jeg skjønner det veldig godt. Jeg pleier jo da å si at hvis du har problemer med fraværsgrensa, så får du gå til Sindre, statssekretær i Kunnskapsdepartementet, og klage. Han var inntil nylig generalsekretær i AUF, så han kan jo svare godt på det. Men vi, jeg vil si det sånn, dette vi klar over. Vi skal ikke ha høyresidens grense, og det mange gode eksempler her på at det urimeligheter i måten dette virker på. Så det jobber både Ingvild og Tonje med, slik at vi kan få på plass noe som sikrer at det skal være nærvær på skolen. Målet må jo være at skolen god nok til at det null fravær. Men når det fravær, så må det være innenfor rammer som altså ser igjen den enkelte eleven på en god måte. Så var det mye rundt arbeid. De neste 100 000, det håper jeg fester seg. Og når dere har gjort valg av ny partiledelse ettermiddag, så blir min første sak, når jeg møter den partiledelsen, og de inviterer hjem til meg søndag ettermiddag, tenkte jeg, det å si at vi må operasjonalisere dette med de neste 100 000. Ikke bare i regjering, der vi i gang, men gjennom hele partiet, folkens. For dette har vi fått... fått illustrert på en utrolig god måte at det hele veien ut. Og la meg bare ta en liten parentes her, for dette en blanding av optimisme og samtidig dyp frustrasjon. Se på hva mediene skriver om dette landsmøtet. Innemellom så skriver de at de gjør jo veldig mye i regjering. De har fått gjennomført veldig mye. Og det var til og med en journalist som skrev det at, men de får det ikke ut. Og da holdt jeg på å si, men faen eller skriv om det da. Nå blir Kristoffer sint, han sier aldri kjefte på pressa, men det var ikke kjeft, det var bare et godt råd. Men poenget at det vi må bli bedre til, dere, det å klare å få til denne verdiflyten fra hva vi gjør og gjennomfører, og hva som kommer ut, og hva vi forklarer, og hva dere forteller om der. Det noe Kjersti og vi jobber med hele tiden mellom partikontor og regjering og stortingsgruppe. Bare parentes, dette må vi altså få ut på en god måte. Og dette med arbeid så sentralt. Osman snakket også om 100 000. Det var de 100 000 utenfor jobb i Oslo. Disse tingene henger sammen, og vi må få politikken til å henge sammen, og vi skal vise at vi kan få de tallene ned. Veldig viktig det Tonje inne på, med uføre, helse, uhelse. Det jo fortsatt sånn, og det husker jeg da jeg var helseminister, og Anniken var arbeidsminister, så var det sånn at da tok vi opp det tema. Det jo sånn i vårt system at enten du 100% inne eller null. 100% ute. Men hva med det imellom? Og det klart at den som kan jobbe 80%, så det feiltenkt å tenke at da kan du jobbe 80% av tida. Veldig mange jo da rigget sånn at du kan jobbe 80% når du på jobb. Og så kan noen arbeidsplasser si at i dagens arbeidsliv så går ikke det. Men det klart at i denne tiden hvor arbeidslivet roper etter folk på jobb, så går det mye bedre. Det muligheter å gjøre det, og vi må ha ambisjoner om det. Så det enkelt innlegg som jeg noterer meg. Cecilia fra Sandnes opptatt av kriminalomsorgen. Det vi også i regjering. Det virkelig et tema vi må jobbe med. De som sitter inne, de skal bli noens nabo. Og vi har et sosialt, moralsk ansvar for å se på dem som mennesker som skal ha en mulighet. Og da kan vi ikke ødelegge mulighetene når du en gang skal komme tilbake til samfunnet. Lav bemanning, for lite helse, for lite aktivitet. Vi tar tak i det og opptatt av den store utfordringen. Så til alt rundt eldreomsorg. Det merker vi oss. 25 000 over 80 hvert år, eller 250 000 i neste 20 årene. Vi hører budskapene fra mange av ordførerne. Ingunn Lillehammer var opptatt av dette med å spille hverandre gode, og litt sånn lei av alle disse samhandlingsordene og begrepene. Mitt poeng at det jo opp til oss nå å vise hvordan det skal fungere. For vi nødt til å gjøre helt nye ting. I går snakket jeg om at vi skal ikke sette eldreomsorgen ut i kommersielle konserner, som går inn for å se hvordan de kan ta ut store utbytter. Men vi skal jo være i et samspill med samfunnet rundt oss. Kommunen skal bestemme hva som passer for kommunen. Vi inviterer de ideelle inn,
Og det finnes også en variasjon av frivillige og private som kan være med i det samspillet. Hva du gjør i en bydel i Oslo, i en kommune der ute i landet, det må dere dyktige kommunepolitikere ta tak i. Jeg hører dette med investeringstilskudd for å bygge nye sykehjem og så videre. Det jobber regjeringen med. Dere kommer til å høre mer om det videre. Men Ingvild jobber jo samtidig med det som fremtidens eldreomsorg. Vri eldreomsorgen fra institusjonsbasert til mer hjemmebasert, nye boformer, sykehjem tilpasset folk med demens, store utfordringer som krever tilpassning og tilretteleggelse. Sykehusøkonomien har vært innom, det mange temaer jeg nå går ganske lett over, men jeg har lyst på å komme til energi. Så følte jeg kanskje, Geir, at jeg var litt sånn tøff med deg i går, men det for at du tåler det. Jeg sa du snakket høyt i telefonen, men det har du jammen meg grunn til. For jeg vil trekke fram mot Irana og det som skjer der på industri, som en del av fremtiden som vi vil se. Husker dere, der var det jernverket i Morana. Og jeg husker det fordi at min bestefar var med å etablere jernverket i 1946. Og da skulle jo jernverket, egen jernindustri, skulle hvert land ha for å være trygg. Og så husker vi i Arbeiderpartiet kostnadene ved å avvikle jernverket. Og da var det egentlig ferdig med Morana. Det kom ikke til å skje noe mer der. Og så klarte den driftige kommunen å si at vi kan lave en industripark basert på den kompetansen og muligheten som ligger der. Og det å reise gjennom den industriparken er utrolig spennende reise i det som det moderne Norge. Det som gjenbruk, som flere var inne på i denne diskusjonen også, måten vi bruker energi, CO2 fra den ene bedriften, fraktes over og brukes som råstoff i den andre. Det store muligheter knyttet til havn som Bjørnar jobber med. Det batterifabrikk som kommer, og det pionervirksomhet som virkelig imponerende. Så til dere ordførere som her og snakker om næringsmuligheter, Hanne fra Nesna, som jo har snakket om utdanning, hun snakket om havvind nå, og muligheten som ligger utenfor kyststripen på havvind. Det bra, dere viktige ambassadører for det, og vi hører det dere sier og tar det med. Hele tema rundt Melkeøya det stort engasjement om. Jeg forstår det. Terje snakket godt om det i går, og det tar meg over på det som egentlig det jeg skal avslutte med, hele tematikken rundt kraft. For vi kommer ikke til å klare disse prosjektene, det ene eller det andre, hvis ikke vi kommer opp med mer kraft, mer nett og mer enøk. Det de tre. Og det som skjer i Europa nå, det jo at det har blitt mye mindre av det vi trenger mye mer av. Det skjedde høsten 2021, da gasslagrene i Europa var i ferd med å gå tomme, og da var det Gazprom som eide gasslagrene. Så det var jo et frampek et halvt år før krigen kom, da den russiske gassen gikk ned. Og det skjedde samtidig med at Tyskland avviklet kjernekraft, og at det kom mye mindre fornybar kraft inn i nettet. Det ble altså veldig mye mindre av det alle trenger mer av, fordi alle land har denne overskriften. Det som kan elektrifiseres, vil bli elektrifisert. Så det en kjempeutfordring, og for oss det jo også en fantastisk mulighet. Og jeg sier gjerne bramfritt fra denne talerstolen, når noen som etterlyste det her, ja, Europa kommer til å trenge mer gass, og de kommer til å ha fordel å få gass fra et demokrati, blant mange andre som ikke demokratier. Så nå det jo slik at Europa virkelig sier til oss at Norge en viktig partner, pålitelig partner, fordi vi har klart å øke gasseksporten med nesten 10%. Og bare den 10% økningen, folkens, det like mye energi som hele norske vannkraften. Det økningen vår. Og halvparten av den økningen kommer fra Melkeøya. Så da, i forhandlingene med EU, hvor de var opptatt av å snakke om vi skulle ha null energi fra Arktis, så var det ingen greit å minne om at det litt tvil om hvor grensa for Arktis går, men jeg tror vi kan gjennom at Hammerfest innenfor. Så hvis vi ikke har noe energi fra Arktis, så blir det, da blir det mindre gass fra Norge. Da gikk den setningen ut av den avtalen. Men det norsk gass, men det også norsk gass med rensing, og det jo hele CO2 og fangst- og lagringsbildet. Så det sånn. Vi har hatt og skal fortsatt ha utveksling av kraft med andre land. Det begynte Einar Gerhardsen og Tage Erlander med tidlig på 60-tallet. For det var smart at Norge og Sverige
utvekslet kraft for å bruke den kraften som var på en tilgjengelig måte. Det har tjent oss godt helt til denne dag, uke for uke, så det timer hvor det veldig viktig. Vi har ikke full utveksling med utlandet. Så vi ikke 100% påvirket av andre som om vi lukker og åpner vinduer. Det betydning hva vi gjør når vi produserer kraft, og vi må styre mot at vi har overskudd på kraft som igjen kan bringe oss dit med lave priser og stabile priser. Og det vi i ferd med å bli enige om på dette landsmøtet i energiuttalelsen som Jan Christian jobbet fram, understreker betydningen av det. Vi har sagt nei til NorthConnect. Vi har sagt nei til nye kabler til Europa i denne perioden. Det klokt. Vi påvirkes av priser utenfra. Det gjør vi. Men vi ikke like. Og ser vi på dagene de siste dagene, så vil vi se at Tyskland ligger langt over. Her i denne regionen ligger vi et godt stykke under. Og går vi lenger nord, så ligger vi også under det. Men vi må da sette kursen mot å produsere mer kraft. Vi har bygget en styringsmekanisme som Terje har utviklet, som sikrer fylling av vannkraftmagasinene våre. Og hvis de magasinene kommer litt kritisk ut, så prioriterer vi å fylle dem. Og da kan vi også regulere om vi eksporterer kraft. Og så skal vi se på hele handlingsrommet, prissystemet, vi har fått fastprisavtalene og så videre, og det svært viktig. Nettet, folkens, kanskje en av de virkelig store utfordringene, å bygge mer nett, det ikke ukontroversielt, men vi i gang med det, og vi må altså bygge mer. Så jeg tror stikkordene kommer til å bli, vi må ha ny kraft, og havvindsatsingen vi har satt i gang, den skal jo produsere på 15 år omtrent like mye kraft som vannkraften gir i dag. Vi har fantastiske solmuligheter. Rart å forstå det i Norge, men vi har stor kvalitet på det vi kan ta ned av kraft fra sol. Og vi kan utnytte vannressursene våre bedre. Men det jeg vil si til dere, som blir en samfunnsoppgave for Arbeiderpartiet og Sosialdemokratiet, det at vi i løpet av de neste 15 årene egentlig skal bygge et nytt energisystem. Og det ikke bare i Norge, det i hele Europa. Fordi det fornybare må opp, og det fossile må ned. Og det som skjer da, det at landene kommer til å bli mye mer avhengig av hverandre. Jeg var på havvindtoppmøte i Belgia for en uke siden, og nå bygges det jo havvind rundt hele Nordsjøen. I det sørlige av Norge, og fra Skottland nedover Storbritannia-kysten, kontinentale Europa, opp rundt Sverige. Og vi har jobbet for i Arbeiderpartiet flere år med at vi skal ha et Nordsjønett, at vi koblet sammen, hvor vi kan også ha veldig, veldig god samhandling. Og Norge har jo den unike muligheten at vi har vannkraften som der, så det noen dager det blåser, noen dager det sol. Alt dette må samvirke på nye måter. Det en stor utfordring for hvordan vi styrer energisystemet. Og da kommer mitt siste punkt. Det at det lovsystemet, skattesystemet, finansieringssystemet vi har for dagens kraftsystem, må vi være åpne for å se på, må justeres. Da vi kom i olje- og energidepartementet, så spurte jeg på statsministerens kontor, har vi nok folk til å gjøre alt det vi nå skal gjøre innen energi? Fordi at dere forteller meg, og Rolf oppe i Berlevåg sier til meg ofte, det tar jo så veldig lang tid. Det omtrent sånn som å få telefonapparat på 60-tallet, du sto i kø, og det var liksom nummer sånn og sånn i lenken. Svaret var nei, vi har ikke nok folk. Og derfor bruker vi gjennom bevilgninger nå 160 millioner kroner i år på å rett og slett bemanne opp i OED, NVE, de sentrale stedene, så vi kan få køene ned, konsesjonene opp. Men det betyr at vi må jobbe på ganske nye måter for å få til dette skiftet på så få år. Hvor dette fornybare som går opp og ned skal sameksistere med vannkraften som stabil. Og ikke bare i Norge, men også med landene rundt oss. Så dette en oppgave for oss, hvor vi skal avstemme interesser i samfunnet vårt, andre næringer, dyreliv, transporter, reindrifter, urfolksrettigheter, vi vet hva vi står i. Men det spennende, og det virkelig noe som for et parti som vi skape og dele og skape muligheter i hele landet. Så derfor, kjære landsmøte, vårt svar, og jeg tror det oppsummeringen for hva jeg hører i denne debatten og hva vi skal veta utover ettermiddagen, mer, klokere og
fremtidsrettet politikk, ikke mindre. Sterkere, kunnskapsbasert og ikke svakere styring. Og flere og ikke færre fellesskapsløsninger. Det de tre ordene for dette landsmøtet, folkens. Trygghet, muligheter og fellesskap. Tusen takk for oppmerksomheten.